komiker og skuespiller Jim Carrey sa en gang at han kunne ønske at alle mennesker opplevde å bli superberømt og steinrik, sånn at de kunne se at ikke det der lykke og mening finnes. Vi lever jo i verdens beste land. I det beste århundret noensinne, med de største mulighetene noen gang, og med velstand og tjenester som konger og dronninger før bare kunne drømme om. Det gjør meg takknemlig. Samtidig som jeg kjenner at ikke det er det som slukker min menneskelig lengsel, min tørst i livet. Og det overrasker meg ikke at i et samfunn som vårt, så er det likevel mange av oss som opplever å ha det vondt, kjenne på ensomhet, bekymring for fremtiden, og at ikke det er noen mening med å være her. Og så rammes vi av denne koronakrisen, så for mange bare forverrer disse tankene, og setter oss alle i en unntakstilstand som vi unge under 75 aldri før har opplevd. Når vi nå da kommer sammen til fasteaksjonsgudstjeneste, i våre egne stuer, sofaer og senger, så er det en felles opplevelse av kaos og krise. Og da er det godt å kunne løfte blikket opp og ut. Jeg kaller denne talen for opp og ut, fordi at den handler om Gud og deg og meg, og også om fasteaksjon. Opp, fordi at jeg tror at vi i lag med denne damen i fortellingen lengter og tørster etter noe evig. Etter å bety noe. Etter å være skapt med hensikt. Når jeg ble kristen som 17-åring, så tok det lang tid før jeg begynte å tenke over hvilken enorm betydning det faktisk hadde det som jeg trodde på. Jeg startet jo å tro at Gud hadde satt sitt unike bilde på meg. At før jeg ble til, så startet jeg som en drøm i Guds hjerte. Og at Jesus døde, ga sitt liv for meg, bar min synd og mine feil på seg. Jeg startet jo å tro at urettferdigheten, for vi er jo ikke lovet en rettferdig verden, men vi er lovet en rettferdig Gud. Altså jeg startet å tro at urettferdigheten ikke vinner. At sykdom og det vonde ikke får det siste ordet. Og at døden og mørket ikke seirer til slutt. Men at ved Jesu oppstandelse så seiret lyset og livet over døden og mørket. Hvilken enorm betydning det har at Gud finnes. Vi trenger å høre det, vi blir påminnet det i disse tøffe tider. Vi trenger å høre også at du har et gudgitt kall mening over livet ditt. Det du gjør betyr noe. Du er ikke en tilfeldighet, men en gudfeldighet. Og at det er håp for fremtiden. Lyset og livet har til syvende og sist seiret over døden og mørket. En prest sa det en gang på denne måten her, at det må nesten krise til for at folk skal løfte blikket opp. Og jeg vet ikke om det stemmer, men jeg vet at i tøffe tider så gir det oss tid til å tenke over hvilken enorm betydning det har. At urettferdigheten ikke får det siste ordet. At mørket ikke vinner til slutt. Men at Jesus har oppstått igjen og seiret over døden, synden og det onde. Og jeg må bare si det. At Gud fortjener virkelig min takk, min tid og min tilbedelse. Det handler ikke bare om liksom what's in it for me i den kristne troen, men også at Gud, som er seiersherre, som elsker meg og deg, han fortjener virkelig at vi setter av tid og gleder oss over det som han har gitt oss. Denne damen i fortellingen som møter Jesus, hun har nok strevd hele sitt liv etter å slukke den tørsten av tomhet som hun kjenner på innsiden.
tenkte at tørsten slukkes, eller mening og lykke finner jeg hvis jeg bare får nok status, hvis jeg bare får nok penger, hvis jeg bare blir venn med de rette folka, hvis jeg bare blir ferdig på skolen, hvis jeg blir skamdyktig i noe som jeg kan beundres for, hvis jeg finner drømmemannen, da vil tørsten min slukkes, da vil denne tomheten som jeg kjenner på fylles. Og så har han jobbet og strevet, kjempet og slitt. Og så er det som hun sitter igjen med, 5 mislykkede ekteskap og en enda større tomhet og tørst på innsiden. Men i dag, i dette møtet med Jesus, så finner hun det evige vann. Jaget og tørsten slukkes, tomheten fylles. Og vi venner, som jeg ikke kjenner, vi kan kjenne oss igjen i dette. Denne lengsel, dette å aldri være helt tilfreds, dette jaget. Og så kan vi løfte blikket opp. Fordi at vi fra jag og uro og prestasjon kan finne hvile i han som ga oss livet. Jim Carrey sa jo det, at han kunne ønske at hvert eneste menneske fikk oppleve å bli berømt og rik. Så de kunne si at ikke det er der lykke og mening finnes. Jeg tror at lykke og mening finnes i relasjoner. I relasjonen til Gud. Og i relasjonen til dine medmennesker. Vårt jag og tørst slukkes når vi finner hvile i han som ga oss livet. Og i det å hjelpe andre.